Det første jeg vil prøve å gjøre, det er å snakke litt om vitenskapsteori, og gjøre vitenskapsteori interessant for alle som har en kropp og en hjerne. Når det handler om psykisk helse, så blir psykiatri eller psykisk helsevern ofte kritisert for den behandlingen de gir. Men ofte de blir kritisert for at det er en tilfeldig behandling, for eksempel. Hvis du har en diagnose, så får du ikke en standardisert behandling. Behandlingen du får er litt avhengig av hvem du møter i systemet, og hva slags teorier og forståelser den personen har av det problemet. Og dermed så kan det virke som om det er litt, ja, en litt sånn kvakksalveraktig gren, dette med psykologi. Så Riksrevisjonen har stadigvæk kritisert psykisk helsevern for et tilfeldig behandlingstilbud. Og jeg tror den kritikken er for så vidt litt berettiget, men den er også litt lite informert, vil jeg si, i forhold til hva psykisk helse dreier seg om. Det er derfor jeg pleier å begynne dette her, når vi skal snakke om selvutvikling, begynne med å si noe om vitenskapsteori. Og det gjør jeg for at jeg tenker, når vi skal jobbe med oss selv, eller når vi skal forstå oss selv, enten det er fysiske eller psykiske sykdommer, så gjelder det å forstå at mennesket er sammensatt av i alle fall fire forskjellige fasetter. Og de fire fasettene, de henter jeg fra veldig mange. Det kan hente fra Platon, eller fra Habermas, som er en tysk filosof, eller fra Ken Wilber, som er en amerikansk filosof og psykolog. Og det er et slags, denne vitenskapsteorien er et slags kart, eller disse fire fasettene kan fungere som et slags kart over menneskets væren, kan man si. Og bak meg her så har jeg tegnet opp dette kartet da, i fire kvadranter. Øverst til høyre så er det det vi kaller en objektiv kvadrant. Øverst, de to øverste kvadrantene, er også menneske i entall. Jeg som meg. De to nederste kvadrantene er menneske i flertall. Altså når jeg er sammen med andre mennesker, og når vi er her, så er vi et vi. Så mennesker fungerer både som entall, men det er også et sosialt vesen, og vi blir mennesker i andres øyne, så vi er også sosialt konstruerte på veldig mange måter. Så vi er også en veldig viktig vi-fasett, det er et flertall ved mennesket. Øverst til høyre så er det bildet av Francis Crick. Han oppdaget DNA-molekylet, eller han er med på det i hvert fall. Og han er kjent for en forbløffende hypotese som sier at you're nothing but a pack of neurons. Det betyr at han sier at mennesket er ikke noe annet enn biologi, objekt. Vi er en kropp, vi har masse nerveceller, vi har en hjerne som veier så og så mye, og vi kan regne ut hele mennesket ved å bare kartlegge biologien til mennesket. Så det at vi tror vi er noe spesielt, at vi tror vi kan elske eller være kreative eller ha en ånd eller en sjel, det er bare en illusjon ifølge han. Den illusjonen, den avstedkommes av kompleksitet. Vi er veldig komplekse, vi har en kompleks hjerne som gir oss en fornemmelse av at vi er noe helt spesielt i skapverket, men egentlig så kan vi regne ut alt sammen med fysikk og matematikk. So you're nothing but a pack of neurons. Der er det ikke plass til noe åndelighet, eller noe subjektivitet, eller noe kjærlighet, eller noe kreativitet, eller noe som helst. Det er bare hardcore biologi, egentlig. Nei, en veldig snever forståelse, vil mange, for det er mange si. Men det er også legevitenskap, er jo forankret i dette som det er naturvitenskap, det objektive, det vi kan se og det vi kan føle. Jeg har en hjerne som veier så og så mye med så og så mange nerveceller, og hvis jeg er deprimert, så ville denne avdelingen si at det handler ikke om tankegods som er plassert inn i din hjerne, men det handler om nevrokjemisk ubalanse, og så vil jeg få en medisin som på en måte balanserer kjemien, sånn at humøret mitt også øker. Så det er en ganske teknisk innfallsvinkel til mennesket. Så der har man jo naturvitenskapen.
psykologien og psykologen ligger gjerne på venstre side her oppe. Og der er det ikke lenger mennesket som noe objektivt, men mennesket som noe subjektivt. Jeg har en hjerne, og den veier så mye, men det er også en opplevelse av å være denne hjernen. Og den opplevelsen, den er helt unik for meg. Det er ingen av dere som sitter akkurat i denne stolen akkurat nå, og kjenner på det eventuelle ubehaget det måtte være å undervise for 25 mennesker. Det er mitt akkurat nå. Og så psykologen er jo opptatt av at det er noe helt spesielt å være akkurat meg eller deg, og det er denne opplevelsen vi jobber med i psykologi. Man jobber med å endre selvforståelse, forstå seg selv i et stadig større perspektiv, og man tenker også at måten vi ser verden på vil også forandre verden for oss. Det vil også si at måten jeg ser meg selv på vil også forandre min hjerne rent fysisk sett. Så disse tingene henger jo sammen. Så det at psykologien, det at vi endrer måter å tenke på for eksempel, kan forandre vår egen biologi, er jo egentlig litt innlysende, men det er ikke helt innlysende, ellers kan det høres nesten litt magisk ut. Men nevrokjemien i mitt hode vil endre seg hvis jeg får informasjon av forskjellige karakter. Hvis det ringer fra Norsk Tipping, så vil jeg bli stresset, og da vil hjernen min begynne å produsere mer stresshormoner. Hvis jeg har fått en stor gevinst, så tipper jeg ikke. Jeg er ikke så opptatt av det, men tror jeg er like stor sjans for å bli oppringt av de. Så jeg venter stadigvæk på en telefon. Men det er den subjektive siden ved det å være menneske. Og menneske da i entall. Gjerne der humanvitenskapen har sin plassering. Så går vi ned her nede. I den nedre delen av disse kvadrantene så ligger mennesket som flertall. Nederst til venstre så er det bildet av Foucault. Det er mennesket som sosialt vesen. Jeg har blitt menneske gjennom andres øyne. Det er andre som forteller meg hvem jeg er. Fra starten hadde jeg ikke peiling på når jeg ble født, visste jeg ikke hvem jeg var, men via min foreldres ansikt så lærer jeg om meg selv og verden. Å bli menneske er en sosial prosess. Og den jeg er i høy grad også en sosial konstruksjon. Jeg er den jeg har blitt fortalt at jeg er. Så på en måte vi blir til i andres øyne. Så det betyr at en veldig viktig komponent av det å være menneske handler ikke om bare å være meg og min selvfølelse, for min selvfølelse er konstruert i kontakt med andre mennesker, og den rekonstruerer seg selv i kontakt med andre mennesker hele tiden. Så i forhold til psykisk helse så er det veldig viktig, hvordan klarer vi å ha gode relasjoner til andre mennesker? Hvordan får vi nok ut av relasjonene våre? Hvordan klarer vi å ha likeverdige relasjoner til andre mennesker? Det er en veldig, veldig viktig komponent av det å være menneske, og det er menneske i flertall. Men det er også det intersubjektive. Øverst til venstre så har vi det subjektive, meg, i entall. Nederst har vi det intersubjektive, meg og den andre. Dette er vi-et. Hvordan vi opplever hverandre, der det er kjærlighet befinner seg, for eksempel. Så er det en komponent til. Der er det bildet av Karl Marx. Det er menneske i et objektivt flertall. Så det er på den høyre siden. Objekt ligger på høyre, subjekt ligger på venstre, flertall ligger her nede, og nede til høyre, da blir det et interobjekt, det blir et flertallsobjekt. Og den komponenten, det er ikke bare Karl Marx, det er også NAV, for eksempel. Så en viktig del av det å være menneske er å bo i en sivilisasjon, bo i et land, bo i en kommune, bo i en by, og ha et apparat rundt seg, ha institusjoner som på en måte vi bruker, og som er en viktig del av livet vårt. Og NAV er da for de som har på en eller annen måte behov for ytelser på et eller annet nivå, de må da forholde seg til for eksempel NAV, som er en sånn institusjon, sånn objektiv del av vårt samfunn, og som av og til ikke fungerer like optimalt. Og når man har for eksempel da blitt syk og er avhengig av penger fra NAV, så vil den
manglende utbetalingen ikke bare være litt kjipt, det vil være nesten livsviktig. Og da er den komponenten av menneskelivet veldig sentral. Og jeg møtte veldig mange mennesker som har følt at de har på en måte har store mangler i denne, akkurat denne delen av livet sitt, det å forstå systemet, det å klare å opprettholde livet, opprettholde administrative sidene ved sitt eget liv, kan være vanskelig. Så når man da jobber med seg selv, eller når man møter mennesker, når man er i hjelperrollen og møter mennesker, så synes jeg det er viktig å ha et sånt kart i bakgrunnen for å på en måte orientere seg litt. Hvor er det største problemet? For disse tingene henger jo sammen, disse er ikke løsrevet fra hverandre. Hvis jeg sitter på mitt kontor og det kommer en kar inn på kontoret mitt og sier at han er deprimert, så sier jeg, ok, da skal vi drive med psykoterapi her, sett deg ned, fortell meg om faren din. Men jeg har ikke noe sted å bo, sier han, så jeg har ikke noe tak over hodet, så jeg har ikke noe mat, så jeg har ikke spist på flere dager. Nei, men hvordan oppleves det da, å ikke ha spist på flere dager, kan jeg spørre han om. Det er det som oppleves jævlig kjipt, sier han. Og da kan vi drive så mye psykoterapi, altså opplevelsen av å være sulten, den har vi kanskje her oppe til venstre, og det er der psykologen gjerne jobber, men å drive psykoterapi med sult er ikke nødvendigvis noe særlig god strategi. For å hjelpe en person da, så nytter ikke, selv om man er deprimert, så må man først jobbe i den kvadranten her nede til høyre, altså vi trenger, hvorfor har du ikke noe sted å bo? Hvordan er økonomien din? Har du noen kontakt? Har du noe på NAV? Har du noe bistand på noen som helst måte? Man må rydde opp i sånne sosioøkonomiske ting ved personen sitt liv først og fremst. Så vi kan drive så mye psykoterapi man vil, men hvis hovedproblemet er at man ikke har tak over hodet, så må det fikses først, selvfølgelig. Og så kommer vi til dette med at hvis man kommer da inn i psykisk helsevern med en diagnose, så vil man også møte forskjellige fagpersoner, avhengig av hvem som har kapasitet som regel. Så hvis man får en henvisning fra sin fastlege til psykisk helsevern, så vil han hamne i dette rommet her sånn, og bli vurdert i forhold til rett til helsehjelp. Og så vil man få utlevert, eller så vil man få utdelt en, bli innkalt til en behandler. Det kan da være en lege, og en lege er vel ofte, han har sin utdannelse øverst til høyre, så legen kan mye om det objektive, mye om kroppen, og en psykiater kan også en del om, kan også mye om det psykiske. Men en lege har sin hovedforankring øverst til høyre. En psykolog har sin hovedforankring øverst til venstre, er opptatt av opplevelsen av å være, av å ha en hjerne, og opptatt av relasjonen til andre mennesker. Så psykologen opererer ofte øverst til venstre og nederst til venstre. Et subjekt og et intersubjekt. Og så finnes det dessverre alt for få sosionomer i dette systemet, men det burde vi hatt flere av, for de er de som kan systemet. Det er jeg dritdårlig på. Jeg er psykolog, og jeg er opptatt av psykoterapi og hvordan vi opplever oss selv i forhold til verden. Men jeg kan fryktelig lite om NAV, bortsett fra at det irriterer meg innimellom. Så når jeg da får mennesker som da har store sånne sosioøkonomiske problemer, så blir jeg litt sånn maktesløs. Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre med det. Hvordan skal vi rydde opp i økonomi som har gått skjeis? Det har jeg ikke noen god oppskrift på. Så et eksempel da vil være at det kommer en søknad inn i dette rommet med en bestilling hvor det er en dame som har fibromyalgi, altså, som er en diffus smertetilstand. Denne diffuse smertetilstanden er ikke diffus for denne dama. Hun har kjempevondt mange steder i hele kroppen. Så hun har gått til fastlegen sin. Så har fastlegen tatt blodprøver, og så smerten synes ikke på blodprøvene. Det er ingen grunn til at du skal ha smerte ut fra disse blodprøvene. Da tar vi noen røntgenbilder. Ingen ting på røntgenbildet heller, heller ingen grunn til at du skal ha smerte på disse røntgenbildene. Så rent objektivt så ser vi ikke denne smerten. Så når fastlegen da undersøker her oppe i kropp, smerte i kroppen, objekt, så finner han ingenting, tenker, nei, da må du være psykisk. Du innbilder deg at du har denne smerten. Og da handler den her, og da blir den ofte klassifisert som en diffus smertetilstand, kanskje den kan kalles fibromyalgi, så kommer den inn til psykisk helsevern, og da er spørsmålet hvordan er
behandlingen for fibromyalgi? Er det en strømlinjeformet behandling som Riksrevisjonen vil ha det? Eller er det litt tilfeldig hvordan man angriper denne problemstillingen? Og det vi tilstreber er jo å angripe den fra så mange vinkler som mulig, og det er det vi hele tiden jobber imot. Men man kan oppleve at man også bare får en behandling som har én innfallsvinkel. Og derfor er dette her viktig å vite om. Man må vite om dette kartet for å klare å orientere seg i sin egen, sitt eget liv, sin egen helse, og også forstå den behandlingen man eventuelt får. Så jeg kan se for meg tre scenarier med fibromyalgi-pasienten. Det kan være at jeg har kapasitet, så da er det jeg som får denne pasienten. Og da tenker jeg at du har smerter i kroppen din. Jeg er fra mitt psykologiske ståsted, tror at du ser verden med noen briller som forvrenger alt. Jeg tror at du har for lav selvtillit, tror lite på deg selv, er alt for mye bekymret og redd for at verden skal kaste noe drit i trynet på deg, så du gjemmer deg litt for verden hele tiden. Så du går litt anspent med en slags frykt som undertone, og det gjør at du møter verden med en slags vegg av mistillit. Du er alltid skeptisk, og denne skepsisen din, den spiser opp innvendig, så du får fysisk vondt av å være anspent på denne måten. Så da er behandlingen 3 år i psykoterapi, 2 timer i uka. Det er sjelden. Men ikke sant? Psykoterapi kan ta lang tid. Men hvis ikke jeg har kapasitet, da, så kan det være at han kommer til han som sitter på kontoret ved siden av meg, og han er lege. Og han er ikke en veldig sånn biologisk, rent biologisk orientert, men det kan godt være han har hatt en annen innfallsvinkel til dette problemet. Det kan godt være han har møtt og sagt at ok, ditt problem er smerte. Smerte er noe fysisk, derfor så tror jeg vi må angripe dette problemet fysisk. Så vi kan prøve noe smertestillende. Hvis ikke det funker, du har prøvd medisiner, så henviser jeg deg videre til psykomotorisk fysioterapi, altså en fysioterapeut som kan behandle smertene rent fysisk, med også en omtanke for det psykiske, på sett og vis. Vet ikke noe om det, men jeg kan forestille meg det. Så legen da 2 timer viderehenviser til en fysioterapeut. Høres fornuftig ut. Kroppslig smerte, kroppslig intervensjon. Så var det 3 år hos meg, da, så var det 2 timer hos legen, han er ganske mye mer effektiv. Men så kan det hende at han, legen heller ikke, eller psykiateren heller ikke har kapasitet, så da kan det være at det er kontoret, neste kontoret, og der kan det hende at det sitter en sosionom. Og hva er sosionomens innfallsvinkel? Altså, sosionomen er opptratt i kvadranten nederst til høyre der, den interobjektive kvadranten. Så han har andre briller på seg enn det legen og psykologen har. Vi har alle forskjellige briller på oss hele tiden, så vi skjærer på en måte verden i vårt eget snitt. Og denne sosiologen, nei, sosionomen, vil kanskje møte denne smertepasienten, denne dama med smerter i kroppen, og så si at jeg ser at du har ikke betalt regningene dine på et år. Det må være stress. Ja, det er stress. Jeg klarer ikke å forholde meg til disse tingene helt, altså jeg bare legger regninger vekk. Så det er kreditorer som banker på døra, og det er et massivt rot i livet til denne smertepasienten. Så det denne sosionomen gjør, da, er å lage en slags nedbetalingsplan, ringe til alle kreditorer, hjelpe dette mennesket med alle disse økonomiske problemene. Og når det er gjort, når det er fått til en nedbetalingsplan og alt det økonomiske er på stell, så skaper det en så stor frihet for dette mennesket at smerten forsvinner litt da også. Så da har vi 3 vidt forskjellige innfallsvinkel til akkurat det samme problemet. Jeg vil påstå at alle sammen er riktige. Så når psykisk helsevern får kritikk for at de bare gjør, eller for at det er et tilfeldig behandlingstilbud, så er det litt berettiget, men så er det litt urettferdig også, fordi at det psykiske er så sammensatt av så mange fasetter, så vi er nødt til å intervenere. Vi kan ikke intervenere på alle områder på en gang.
Men det alle bør vite om, er at man sannsynligvis bør angripe et psykisk problem fra minst 2 eller 3 eller 4 forskjellige innfallsvinkler. Man kan godt ta en av gangen, men ha i mente at det er ikke sikkert du løser hele problemet ved å bare intervenere på ett sted. Så her oppe, øverst høyre, så er det naturvitenskap, så har vi humanvitenskap, så er det samfunnsvitenskap nede. Det er forskjellige vitenskaper, det er forskjellige språkspill, det er forskjellige erkjennelsesinteresser, og det er forskjellige kriterier for hva som er sant og ikke sant. Så da kan man tenke seg, et annet eksempel er, når Märtha Louise da snakker om engler, så er det spennende for mange. Og for meg så er engler helt greit det. Jeg har ikke så mye kontakt med de, men jeg har vel ingen kontakt med engler. Jeg tror ikke de vil ha noe med meg å gjøre. Men så lenge jeg kan forstå engler som en slags metafor på selvutvikling, indre styrke, altså så lenge jeg kan plassere englene sånn som jeg har gjort på tegningen der, altså øverste venstre, som noe subjektivt, en opplevelse av noe, en slags indre styrke, så er dette helt i orden. Og da har jeg ingen, da synes jeg det er en fin ting. Men med en gang det dukker opp en fjær fra en engel, så har du skiftet kvadrant. Da har du gjort englene ikke til noe, et symbol på indre styrke, men du har gjort det til noe rent fysisk, altså noe med vinger, noe som flyr. Og da er vi inne på noe objektivt, noe rent fast. Og en fjær, den kan vi veie, vi kan måle den, vi kan lukte på den, og vi kan DNA-analysere den. Og det å analysere en englefjær er jo ekstremt interessant for forskere. Så med en gang fjæra dukker opp som et fysisk manifestasjon på en engel, så har hun byttet språkspill og gått over i naturvitenskapen. Og det spørs om er så lurt, med mindre disse englene da er noe som flyr, sånn som vi tenker oss på bilder. Det dukket opp mange forskere som var interessert i disse englefjærene, men jeg har ikke hørt noe mer om det, så jeg tipper at de ikke ble analysert.